I årene før andre verdenskrig brøt ut, så kan vi ganske enkelt identifisere 3 aggressive stater. Det var Japan, Tyskland og Italia. Hvis vi først går til Japan, så kan vi si det at like før krigsutbruddet, eller tidlig på 30-tallet faktisk, i 1931, da var Japan preget av militære som ønsket ekspansjon. Dette kan vi se helt tilbake igjen til den imperialistiske tidsalderen fra 1850-åra og utover. Frem til 1850 så hadde Japan vært et lukket samfunn og ikke drevet handel og ikke har latt utlendinger slippe til innenlands. Men utover på 1850-tallet så ble de tvunget til å begynne å handle med vestlige stormakter. Likevel så klarte de å beholde selvstendigheten sin, og de opprettet selv kolonier i Kina blant annet. Men dette her er jo 80 år senere, og nå går de inn i Kina og tar Manchuria, okkuperer det landområdet. Så går det 6 år til, og så går Japan til nye angrep og tar flere nye landområder inne på fastlands i Kina. Her finnes det en by som kalles Nanjing, og kineserne er fremdeles slik at de har et dårlig forhold til japanerne, fordi at japanerne har ikke ville innrømme og gi erstatning til kineserne for det som pågikk i Nanjing. Det var i 1937. Så beveger vi oss til Europa, til Tyskland. Her hadde Hitler, han hadde fått makten tidlig på 1930-tallet. Han hadde blitt utpekt til rikskansler. Og noe av det første han gjorde, det var å sette folket i arbeid. Blant annet så bygde de nye kommunikasjonslinjer i landet. Autobahn ble startet påbygget, og jernbanelinjer ble oppgradert, og sporene ble lagt sånn at folk hadde mye bedre kommunikasjoner. Og det var mange som ble satt i arbeid. Men noe av det viktigste han gjorde, det var å øke hæren fra de 100 000 mann som de hadde hatt lov til å ha etter Versailles-traktaten. 100 000 mann i et stort land som Tyskland. Det kan vi nesten se på som en innenriksstyrke som kunne hjelpe politiet hvis de skulle få problemer med sine egne innbyggere. Så 100 000, det var ikke noe som nabostaterne var bekymret eller redde for. Så derfor de hadde satt antallet så lavt. Men dette endret Hitler på. Han innførte verneplikt, og det ble en mye større hær. Hæren vokste fort. Og det var et klart brudd på Versailles-traktaten som var blitt inngått etter første verdenskrig. Med Hitler ved makten så ble det fart i den tyske økonomien igjen. Folk fikk arbeid, og de trengte varer, for nå fikk de penger mellom hendene. Det var fremdeles sånn at det var liten import til Tyskland, og tyskerne hadde mistet koloniene sine under første verdenskrig. Så da kastet Hitler sitt blikk på Østerrike, som jo han opprinnelig kom ifra. Og han så det at de som bor i Østerrike, de er jo samme folk som oss, for de prater også tysk. Så våren 1938, da gikk tyske soldater over grensa inn i Østerrike, og ble fredelig overtatt og gjort til en del av Tyskland. Det var mange østerrikere som ønsket de tyske soldatene velkommen, for de så at Tyskland var i ferd med å bli en stormakt igjen. Høsten det samme året så utvidet Tyskland sine landområder enda mer. For i Tsjekkoslovakia så var det ganske mange tysktalende som bodde i grenseområdene, i det som het Sudetland. Og Hitler gikk inn med sine soldater og okkuperte disse store områdene, slik at Tsjekkoslovakia, de landene der ble mye mindre. Og de gjorde ikke militær motstand, for de så at den tyske overmakten var for stor.
Så i løpet av våren og høsten 1938 så ble Tyskland et mye, mye større land, både i areal og med innbyggere. For innbyggerne som bodde i disse områdene, de flyktet ikke, men de ble da en del av det tyske riket. Hvis vi ser litt nærmere på kartet her, så kan vi se det at Østerrike det finnes ikke lenger. Det er kommet inn i det tyske riket, og Tsjekkoslovakia det var delt i to. Tsjekkia og Slovakia, eller Slovakia, som vi sier. Og det er den tsjekkiske delen hvor Sudetlandet var, og da ser vi at det er grønnprikkete. Hvis vi ser nord for dette området, og titter på Polen, så kan vi se den polske korridoren som går opp til Østersjøen. På begge sider av den så er det grønt. Det vestlige er da store delen av Tyskland, mens det grønne i øst, altså til høyre, det er Østprøysen. Så Tyskland var blitt delt i to som et ledd i Versailles-traktaten etter første verdenskrig, for at Polen skulle få adgang til Østersjøen. Vi må spørre oss hvorfor ble Tyskland et av de store aggressive landene i Europa. Jo, vi kan gå tilbake igjen og se på det nasjonalsosialistiske tyske Arbeiderpartiet, som hadde blitt opprettet på 1920-tallet, og ved mange av de tyske valgene, for det hadde vært mange valg opp gjennom mellomkrigsåra, altså etter første verdenskrig, og det hadde vært ustabile regjeringer, og det har vært mye uro og sosial nød i landet. De første valgene som NSDAP hadde deltatt i, hadde de ikke fått som stor oppslutning. Det var sånn rundt 2%. Men ved valget i 1932, da ble det nasjonalistiske tyske Arbeiderpartiet den store vinneren med over 37%. Og da kom de inn i Riksdagen, og året etter ble Hitler utnevnt til rikskansler, og da var han med i regjeringen sammen med partiet sitt. Som jeg sa, i årene før Hitler kom til makten, så hadde det vært veldig stor misnøye i landet. Ene tingen var at de var redde for, eller veldig mange var redde for at kommunismen skulle få fotfeste. For allerede så hadde det vært mange kommunister som hadde samlet seg og erklært en egen kommunistisk stat i Bayern i Sør-Tyskland. Men disse mistet nå makten sin, og de ble nedkjempet, får vi si, av nazistene i Hitlers parti. Det hadde i flere år vært en økonomisk krise i landet, og mye av dette hadde sin bakgrunn i de store erstatningene som tyskerne måtte betale til seierherrene etter første verdenskrig. Og dette førte blant annet til at varer som de importerte ble veldig kostbare, og den tyske økonomien ble bare dårligere og dårligere. Inflasjonen, den skjøt i været, og i enkelte perioder så var det sånn at de måtte gå med trillebårlass med sedler for å kunne kjøpe et brød. Ja, jeg tok litt for hardt i når jeg sa at de måtte ha med seg trillebårlass med sedler med penger for å kunne handle brød. Men situasjonen var faktisk sånn utover på 1920-tallet at inflasjonen var så kraftig at pengene, altså det betyr at pengene ble mindre og mindre verdt, og i 1923 så brøt økonomien fullstendig sammen. Og da var det sånn at en amerikansk dollar, altså $1 var verdt 4 millioner riksmark. Og det sies det at inflasjonen var så sterk at arbeiderne fikk lønn 2 ganger om dagen, og så fikk de fri midt på dagen for å handle før pengene mistet verdi. Og verst var det da for de som levde på oppsparte midler. De ble fullstendig ruinert. Og når livet til vanlige mennesker var på denne måten, så er det ikke rart å forstå det at tilliten til politikerne forsvant. For politikerne, de valgte politikerne, de klarte ikke å gjøre noe med det. De fant ikke ut noen løsninger som kunne endre på dette her og gjøre det godt igjen.
Og det la grunnlaget for at veldig mange som bodde i Tyskland, de ønsket en sterk mann som kunne komme og rydde opp i kaoset. Benito Mussolini hadde vært diktator i Italia siden 1922. Han var en fascist og ledet det fascistiske partiet i landet. Partiet hadde blitt startet i 1920-1921, like etter Versailles-avtalen og Første verdenskrig. På denne tiden så var det uro i Italia, for som kjent så hadde jo Italia byttet side under Første verdenskrig. Likevel så var de da på seierherrenes side mot slutten av krigen, og de hadde fått landområder som hadde tilhørt Tyskland. Men den politiske uroen, og nå uroen som kom ekstra fra Sovjetunionen med påvirkning fra kommunistpartiet, den gjorde at mange italienere de var bekymret for hvilken retning landet ville gå i. De bekymret seg for den private eiendomsretten. Det var prester, det var bønder, det var politikere, det var middelklassen som var redde for kommunistpartiet. Men nå var det ikke kommunistene først og fremst som etablerte seg i Italia, men det var sosialistpartiet. Og sosialistene i Italia var veldig preget av de kommunistiske ideene. Så da ble frykten og sinnet, det ble rettet imot sosialistene. Korporativisme. Det betydde opprinnelig et system hvor de politiske organene var sammensatt av utsendinger fra organisasjoner, yrkesgrupper og næringsveier, i stedet for ved alminnelig valg og det at folk hadde stemmerett. Så dette var en statsform som Mussolini valgte å styre Italia etter, for han hadde ikke noe tro på demokratiet. Så han var stor motstander av demokratiet, og det var også typisk for fascistpartiet. For dette var et diktatorisk styringssystem hvor de korporative institusjonenes viktigste oppgave det var å disiplinere medlemsmassene. Bare se for deg det at industriledere, de fikk da ordre fra Mussolini at jeg ønsker at medlemmene deres, arbeiderne deres, skal oppføre seg sånn og sånn. Så når staten la en stram vekt på det her, så ble det lagt veldig vekt på enhet, disiplin og samarbeid. Mussolini hadde stormaktsambisjoner som ikke bare begrenset seg til selve Italia. Han hadde nok en drøm om å erobre og ha styring og kontroll med de fleste områdene rundt Middelhavet. Så Italia fikk en stor innflytelse på Balkan. Det hadde de hatt etter Første verdenskrig. Men også i Afrika. Der hadde Italia 2 kolonier i Eritrea og Somaliland. Og opp til disse landene så grenser Etiopia. Så i 1935 så sendte Mussolini store styrker for å ta Etiopia. Og etiopierne de hadde ingen sjanse til å stå imot den italienske hæren, så de måtte gi opp landområdet sitt. De fleste europeiske landene, de var imot det Italia gjorde her. Og på den måten så ble Italia isolert i Europa. Men Tyskland, de støttet Italia. Og den støtten som Tyskland kom med her, den kom til å bli avgjørende for hvilken side Italia tok under